Emma, vil du lese det som står på den lappen der? Ja, på ekte. Okay. Det er brev. Brev. Hei alle sammen. Jeg er Emma, og dette er Sander. Fin gutt du, Sander. Sammen har vi kommet hit til Bobla i dag, med godt humør i sekken. Og vi er klare for å gi alt for at dere skal ha det hyggelig. Nå setter jeg over til programlederen, det karismatiske dratetrynet, Jonas Hammer. Nei, improvisere på tampen her. Dratetrynet, det gikk så bra så lenge. Veldig bra levert, Emma. Det er helt riktig. Tusen takk for det, og velkommen til Bobla, der vi sammen skal innta hvilepuls ved hjelp av deilige snakkiser fra den siste uka. Jeg synes ikke den introen er satt helt. Gidder du å kjøre alternativ intro, produsent? Synes du ikke det? Jeg synes den var kjempefin. Velkommen tilbake til dere også, kjære gutter og guttinner. Håper dere har en strålende dag. Gutter og guttinner, den skal vi begynne å bruke. Den, gutter og guttinner, shit. Den er ikke gær. Fy faen, det her var ikke gøy. Jeg synes introen din var kjempefin. Ja, var det? Ja. Men den var bedre. Ja, gutter og guttinner, det er egentlig litt rart at man ikke har rekt å bli cancelled på det. Nei. Men der kommer jeg tilbake, så takk for det. Ja. Veldig sterk intro, Sander. Når var dette, tror du? Skal man gjette på 2016, da? Ja. Det har ikke blitt noe tænere med tiden. Se. Lille pubertale. Jeg skylder på at jeg ikke visste hva color grading var, så jeg bare tok default-setting, så da, det gjorde meg ikke noe tjeneste. Det gjorde ikke. De, tænen, skjorta, øreproppene, det er mye som har skjedd. Det er mye feil her. Synes du han var søt, fyr, Emma? Ja. Ja, hva er det? Så søt. Jeg har lyst til å putte den i lomma. VM i nerd. Det er det der. Ja. Velkommen til Bobla, begge to. Takk. Vi har for vanen her at dere gir en kjapp introduksjon dere selv til det kamera, faktisk. Ja. Vi skal gjøre det nå. Ja, dere skal gjøre det nå. Du starter. Ok. Hei, mine venner. Eller gutter og guttinner, som man også kunne sagt. Jeg er Sander Østedale. Jeg er kanskje bedre kjent som Randulle på YouTube. Er på Farmen, sammen med Emma i årets sesong. Og er 25 år, kommer fra Skien, bosatt i Oslo. Så fint. Hei, jeg er Emma Ellingsen, og jeg er 22, fyller 23. Modell og influencer på årets Farmen. Du er modell og influencer på årets Farmen? Det er sånn det er. Nei, men jeg er på årets Farmen, da. Ja. Ja, det er du. Ja. Så flinke dere er. Takk. Var det ubehagelig? Ja. Nei, jeg synes det var greit. Jeg bare har det der i bakhjulet. Men det er veldig hyggelig å se dere. Du har gravd godt. Jeg har gjort researchen min. Absolutt. Vi skal videre, men jeg får bare beskjed på øret her nå om at det er noen som har lyst til å si noe. Å, fy faen i helvete at du våger. Let's just start with some facts about me, so you guys get to know me a little bit better. Du hørte ikke hva som ble sagt. Nei, det er godt. Ikke spill igjen. En gang til. Let's just start with some facts about me, so you guys get to know me a little bit better. Ja, ok, Emma, du ba jo pent om å få sende inn dette klippet til sendingen før vi startet, så du hadde jo et ønske her om at vi skulle få noen fakta om deg. Absolutt ikke. Så vi skal jo få disse faktaene om deg. I live in Norway. That's basically all you need to know right now. If you want to know more, just leave a comment down below. And by the way, follow me on my social media. Hadde du en Q&A der du svarte på et spørsmål, det var hvor du bodde? Nei, helt ærlig, svarte jeg ikke på mer i denne videoen. Nei, det var veldig bittelite. Altså, Gud, vær med. Det her gjør meg... Altså, jeg blir så flau. Dette er den verste videoen som er der ute av meg. Og jeg har vurdert det? Ja, jeg har vurdert å ta den på privat 1000 ganger. Er det sant? Men da får man mange visninger. Ja, 5 millioner. Da skjønner jeg at den ikke er privat. Ja. Ja, det er fantastisk. Når var dette, Emma? Sikkert sånn 2016-17. Ikke sant? Ja. Rundt kanskje den alderen du... Det var nok det samme. Ja, det var veldig sånn det YouTube var da. Jeg var ganske blek, jeg også. Dere var søte da. Vi hadde ikke color graded noe. Jeg vet, jeg vet ikke hva det er. Color graded. Få deg selv til å se litt bedre ut. Absolutt. Emma ser jo litt brunere ut i dag enn hun gjorde der. Ja, det vil jeg si. Så ja. Color grading har funket. Jeg matchet mer min gamle versjon. Ja, farmenfargen er jeg fortsatt. Det er farmenfargen, ja. Mm. Ikke noe juks.
Nei. Da, klart ikke. Vi er jo her for å snakke om Farmen kjendis. Det er litt av et sirkus dere har stelt i stand der. Ikke dere to nødvendigvis personlig, men hele gjengen der. Hvordan er det å se dette på TV nå et halvt år senere og gjenoppleve alt? For det er fryktelig mye drama som er puttet inn i noen uker på en gård. Altså, jeg trodde ikke det kunne toppe tidligere sesonger, men jeg tror dere faktisk har klart det. Oi! Altså, det var i hvert fall veldig mye drama på en måte i starten av de første ukene. Jeg har egentlig hele tiden tenkt sånn, hvordan blir denne sesongen? Jeg føler vi bare er sånn der god gjeng som bare ikke har noe drama, men... Hvor mye de fikk inn, spesielt den ene onsdagsepisoden, var jo helt vilt. Ja, da skjedde det så mye. Kan vi snakke litt om den onsdagsepisoden? Ja. Hva skjedde der? Ja, for det er det. Jeg husker jo oppholdet mitt så veldig fint, men hele den storbondeuka uke to, der har det blanket ut for meg. Så det var veldig interessant å gjenoppleve det. Men det er jo så lattelig mye som skjer. Blant annet Anne Katt som trekker seg tidligere på dagen. Deretter går vi videre og får besøk av Torpe-gjengen, som det også blir halloi over. Og så har vi også at Kristin og Mayo kommer inn. Det er jo hovedsakelig hyggelig. Og så har vi også Kristian, som er det da han begynner å sabotere. Så det er så mye som har skjedd. Jeg lurer på om han er forbanna der, ja, eller er frekkesjetten sin mot Bahare i denne episoden. Ja, det tror jeg også. Jeg tror denne episoden er der. Ja, fordi da velger jo jeg han også som første kjempe. Jeg tror... Også blir Mayo spysyk. Også det, ja. Trekker Daniel seg på slutten. Ja, Daniel trekker seg også. Ja, fordi jeg er enig, det er den mest eventfulle Farmen-episoden gjennom tidene. Ja. Det tror jeg. Ja. Og jeg tror produksjonen hadde likt om liksom alt kunne blitt spredt litt utover. Mm. Så de kunne fylle på kanskje de litt mer dølle episodene. Ja. For der skjedde det mye. Ja. Det var jo i denne episoden der en av de største overskriftene i år har kommet fra, da Bahare mottok skjøgge meldinger fra Kristian. Og Sander, din rolle i dette, jeg må nesten arrestere deg litt. Mm. Fordi, Emma, fortell meg nå at jeg er den mest personlighetsløse fyren du har møtt. Skal jeg det? Si det til meg. Du er den mest personlighetsløse fyren jeg har møtt. Hæ, hvordan våger du å si noe sånt? Der, ja. Der skulle vi ligge. Jeg skjønner hva du mener. Jeg har fått drit for det, og vet du hva? Jeg backer det. Men dette her kommer ned på min lederstil. Jeg mener at jeg ikke skal blande meg inn i noen andres konflikter som pågår. Jeg skal heller rode inn. Jeg skal heller prøve å få troppene samlet igjen. For Emma er jo den beste, mens heten er som verst. Ja. Men du var veldig flink på slutten, da. Takk. Eller sånn på... Altså, jeg vil jo at hele spillegruppa skal være glad. Og det gjør man ikke ved å smelle tilbake igjen mens kampen pågår. Så jeg er ikke misfornøyd med egen innsats, men jeg kan forstå hvor kritikken kommer fra. Ja, fint. Vi har ordnet opp i det. Vi ser jo hvordan Sander hadde håndtert dette hvis det skjedde i dag. Det skjedde jo nettopp. Det var litt ufint sagt av deg, egentlig. Ja. Sorry. Ja, det ble litt mye nå. Men nå, etter å ha fått en leksjon fra Sander, så skjønner du at du heller aldri skal si det til noen. Ja, og da sier jeg unnskyld. Ja, sier du det nå? Unnskyld, og jeg mener det. Og du kan ta det om du vil eller ikke, fordi det er helt jævlig å høre. Tusen hjertelig takk, jeg tar det. Unnskyldningen er akseptert. Vi må se litt på noe som fikk samtlige i dette landet til å felle en tåre i de tusen stuer da Unni Askeland framførte et dikt som hun hadde skrevet til Emma Ellingsen. Ok, et skifte. En gutt kom til slutt. En liten jente var i vente. En tid med tvil og forundring. En tid til lek. Og beundring. Han vokste seg stor og lang, men hodet bar en annen sang. Jeg er en liten pike, født i feil rike. Jeg har en bønn til alle og enhver. Kom, se meg og lær. Jeg skiftet kjønn, ble hel og glad. Mitt navn er Emma, var det hun sa. Åh, jeg ble litt selleri. Ah, det er fantastiske bilder, Emma. Ja, det var så hyggelig. Og jeg vet ikke, altså, sånn, jeg og Unni fikk jo et veldig godt vennskap der inne, så det å få det diktet, husker jeg satt sånn ekstremt pris på, og det er jo et så fint dikt også. Så nei, jeg bare elsker Unni. Visste du at hun skrev det diktet? Nei. Nei, hun kom bort til meg, og så var hun sånn der, kom opp. Så jeg sånn, ok. Og du bare, shit, det er jo ikke dikt i meg. Ok. Og så kom jeg opp, og så hadde hun et dikt. Og da var jeg sånn, åh,
Og jeg begynte jo etter dette sånn der, hvordan skal jeg liksom kunne vise tilbake at det betød hva det betød da? Mm. Men nei, så jeg satt skikkelig, skikkelig pris på det. Jeg synes det var så fint. Sander, årets TV-øyeblikk, det her? Ja, klink. Enkelt og greit. Altså, jeg kjente at jeg ble rørt, og jeg visste jo ikke... Eller jo, jeg visste at du hadde skrevet et dikt i det. Mm. Men jeg visste ikke at dere hadde liksom den stunden der oppe. Nei, jeg husker hun kom ned etter det også. Eller vi gikk ned etter det, og da husker jeg vi fortsatte å gråte. Sånn, jeg satt i gyngestolen og sydde etter alt, og så gråt vi bare. Mm. Sånn, de kom ned med tårer, og du bare, hva skjedde her? Ja, nei, det var så mye grining. Jeg var så vantere på det tidspunktet. Alle gråt. Ja, det var greit. Okay, greit. Har du tatt vare på diktet? Jeg har det hjemme. Har det? På nettrøy, så mamma sendte meg melding etter det her, og var sånn der, dette må vi ramme inn og henge opp. Og da var jeg sånn, ja. Jeg har... Du har rammet det inn? Ja, jeg har, nei, vi har ikke gjort det enda. Nei. Men jeg har alltid hatt en plan om det. Mm. Men ja. Jeg liker litt sånn TV. Jeg synes det er hyggelig at det ikke bare er drama og halloi der inne. Helt enig. At man enig. Kan vise seg fra litt, litt finere sider også. Ja, ta det litt ned av og til. Slapp av litt, farmekjendis. Ja, det er lov å gå litt opp og ned. Der, ja. Vi kan puste litt også. Ja. Og det fikk vi i det øyeblikket her. Men historisk sett så har jo Farmen Kjendis gitt oss noen av de største TV-romansene i nyere tid. Vi snakker Vendela og Petter Pilgaard. Vi snakker Sofie Lise og Isak. Hvem står for årets Farmen Kjendisflørt i år, Emma Ellingsen? Unni og Sander. Mjau, mjau. Ja, men virkelig. Det kunne jo vært også, hvis du hadde sagt hva du drømte om. Virkelig, Sander. Jeg ble sjokkert, jeg visste ikke at du hadde drømt om det. Nei, men jeg turte ikke å si Nei, noe. Nei, men hvordan... Altså, jeg snakket jo med deg etter at jeg så det på skjermen. Ja. Og da sa du, nei, jeg tror du bare gjør en sånn liten cameo. Ja, men du gjorde en cameo. Det var liksom ikke noe sånn... Var det lettisk cameo? Nei, jeg husker ikke, men jeg husker bare sånn... Når jeg tenkte på sånn, hvem gutter har jeg drømt om i natt? Sander. Og da var jeg sånn, disse blomstene har virkelig gjort noe magi. Så jeg tenker, ja. Vi får bare se hva fremtiden bringer. Men guttene bringer. Ned? Var det flere? Nei. Det var bare deg. Vi har klipp av dette. Vi hadde forberedt dette, skjønner dere. Ja, okay. Vi skulle ta opp dette, så vi kan jo ikke så godt gjøre det nå. Det var en av de svenske damene som sa til oss at i natt så må dere plukke 7 sorte blomster og legge dem i puta. Og så skal dere drømme om den dere skal gifte dere med. Emma, hvem har du drømt om? Jeg drømte faktisk om... om en person i natt. Det er henne på gården. Ingen. Oh. Det var, ja, Sander kom inn i drømmen min. Sander, visste du om dette før du så det på TV nå? Jeg ante det ikke. Og jeg så jo det her med mitt lojale publikum på YouTube. Og de bare, nå må du spise ørene. Det her blir bra. Og jeg bare, hæ? Du sa det aldri? Nei, jeg sa det ikke til noen. Hvorfor ikke? For jeg var sånn der, nå orker ikke jeg at det skal bli noe som der. Åh, Emma er kun på Sander! Så jeg tenkte, jeg sa det også i synk senere, at jeg var sånn der, kanskje ikke her inne på gården, men kanskje sånn når vi blir sånn 40. Ja, det er strålende. Altså, du gjør din ting nå, jeg gjør min ting nå. 40, perfekt. Vi kan ha sånn der, sånn, om vi ikke er gift innen 40, ja. Så gifter vi oss med hverandre. Ja, det er jo strå... Oi, shake hands på det også. Det er jo kanon. Et skup. Fantastisk. Bare her dere løper, altså bobla. Det er her det skjer. Ja, fantastisk. Nei, det unner jeg dere begge to. Det er jo en skikkelig god plan. Det er jo sånn 15 års tid til dere er... Der går alarmen også. Det er meg. Unnskyld, det er bare... Avbrytes på direkten. Slags... Det er hvis jeg får sove meg. Nei, du mener ikke det? Jo, men noen ganger, hvis jeg slår av vekkeklokka når jeg liksom har våknet, så kan det være jeg sovner. Men jeg har aldri sovnet nå til 13.45. Det får være klokka nå. Det er 13.45. Det er 45 minutter på overtid fra når du egentlig skulle være her. Ja. Så da kunne du komme 45 minutter for seg. Men jeg har bare sånne OCD-vibes når det kommer til de vekkeklokkene, så jeg har på 60 stykker på slumre. Har du på 60 alarmer? Ja, fordi man vet aldri. Jeg sover igjennom, altså. Ja, men det, altså, jeg har sovet igjennom. Kan du vise oss den alarmsiden din? Ja. Herre Jesus. Og senest er 13.45 også? Ja, jeg synes bare det er rart, for det er jo 45 minutter på overtid fra det du skulle rekke. Ja, men jeg bare tar den på. Jeg våknet jo før. Ja. Hvor lenge før? Jeg våknet i dag. Egentlig så våknet jeg 8:00. Ja. Men så slo jeg av alarmene, som var liksom de nærmeste etter. Ja. Og så... Bare ikke 13.45. Sovnet jeg igjen. Vis opp i det kameraet der. Ja. Sånn her. Ok. Jeg begynner ofte 05.45. Og så har jeg den oppe på skapet mitt, sånn at jeg må gå og hente den, og liksom sånn der. Men så legger jeg den. Det beste jeg vet er å slå den av,
Så var det sånn, ok, jeg kan sove en time. Nei, for da kan jeg sove en time til. Står du opp 06.45? Nei, og så sover jeg en time til. Har du på alarmen så mye tidligere når du skal stå opp? For det er dritig å vite sånn, åh, jeg kan bare sove litt. Det er sant! Det er helt riktig! Ja, 100%! Men ikke 05.45? Alle disse her har jeg på til, ikke 18, men til 13.45. Det seneste er 13.45. Mm. Men test det, Sander, det er helt sant det hun sier. Ja. En dag du kan stå opp klokka 10, sette på en alarm 6, for så våkne over, må jeg opp nå? Og så bare finner du ut at, nei da, jeg kan sove til 10. Ja. 100. Men du legger deg til å sove igjen etter at du da våknet. Du har jo alarmkjør helt frem til klokka 10. Nei, for jeg, ja. Ja, for den der er jo bare helt sikkert. Fordi at jeg trenger det til å liksom våkne litt. Fordi hvis jeg da plutselig klokka er 10, og jeg tar den opp igjen, så er jeg sånn, oh my god, nå kan jeg ikke legge meg og sove igjen. Ja, det er godt vi er forskjellige. Ja, nydelig avsporing dette. Det er fin informasjon, Sander. Du ble jo konfrontert med romanserykter et halvt år før dette skulle på TV. Ja. Litt ut av det blå, ikke sant? Du møtte oss i sommer, og da fikk du et par spørsmål om det. Mm. Og vi spurte jo også din medkompanjong til dette myteriet av noe sladder. Mm. Bahare, tidligere denne måneden, dette svarte hun. I et halvt år har det jo vært litt romanserykter med deg og Sander. Det har du fått med deg. Og Sander sa vel til oss, gjorde han ikke det? Man skal innrømme, det var litt flørting der, det er moro. Han flørta der inne, ja. Men om jeg flørta tilbake? Ja! Vi fikk en veldig god tone, men jeg tror ikke man har så mye å vise det å gå på sånn sett. Men han flørta jo Muni og alle andre også, så jeg følte meg ikke så spesiell. Det er kryssklippet her fra det helvete, det var om Unni. Nei, du snakket generelt om at det var litt flørting der inne. Ja, fra meg, ja. Ja, men jeg er jo en flørtepus av den. Men nei, jeg vil si at Bahare flørta jeg ganske lite med. Unni, desidert mest, flørta jeg med deg. Nei. men jeg klarer ikke å se om... Flørte med mentor. Ja. Mentor, kom an da. Gud vår, eller gudselover, hva han heter. Nei. Det orker vi ikke. Godmar. Og ikke si at du flørte med kua, altså, for da sporer vi deg, da gir vi oss. Men det gjorde jeg. For det... Ja, det er ikke gøy. Men det har jo vært ganske rolig til nå. Det har jo nesten vært første sesongen, og uten noen form for litt flørteklipping. Og hun sier jo at de har ikke noe å ta dere på. Var det sånn at dere unngikk kameraen litt og flørte i skjul? Nei, faktisk ikke. Jeg må være ærlig og si at jeg følte ikke jeg så noe flørting. Du gjorde ikke det, nei. Alibiet, du har et godt alibi her. Ja, sant. Men sånn. Oi. Oi. Hei av deg. Vi har den på film. Den var vondt. Grusomt. Men nei, det var knusktørt inne på den gården der. Ja, jeg prøvde jo å fiske fram litt info om folk faktisk hadde gjort noe med seg selv i det hele tatt. Og jeg tror det var mest oppe på storbondeloftet når sjansen bød seg. Ja, det var det beste stedet man kunne få litt privacy. Men det var kjedelig på den fronten i år, så det er bare å beklage. Ja, nei, det går fint det. Skål for en rolig farmesesong uten romanser. Skål, Emma. Skål. Men det kunne blitt det mellom meg og Emma hvis jeg hadde sagt hva hemmeligheten var. Og den får vi dra opp igjen om 15 år når dere er 40 år og skifter dere. Hvis dere begge er single da. 15 år? Ja, du er 22-23. 22? Ja, så 17-18 år da. Åja. Han blir jo 40 før deg. Det gjør det. Gud. Ja, men vi må vente så jeg blir 40. Ja, det kan jeg være på. Torpe er et kapittel for seg selv. Man blir litt gærne der inne, eller? Dere har ikke sett på det, dere? Nei, er dere blaserte farmedeltaker som ikke ser på Torpet? Jeg så... Innvending. Jeg synes jo alle som er på Torpet er... de gjør jobben sin, de. Det er jo Aune Sand som kommer inn og er halloi. Og det synes jeg er gøy. Aune Sand er halloi, ja. At han tar og sleiker litt opp etter treet, det er gøy. Ja. Hva gjør sleiker han på et tre? Vi skal vise deg straks. Vi skal bare aller først vise deg det som i lang tid har ledet vår uavhengige kåring av... sjukeste torpeøyeblikk. Det er fra 2019, og dere kan se på det her. Ok. Nei, slegge kukk. I episode 20, der skulle jeg forberede meg litt til kamp, og plutselig så skjønner jeg ikke helt hva som skjer. Jeg er opp ned og sniffer meg i rumpa. Nei! Du må i buksa! Nå griter jeg deg i trynet! Gud! Det er helt sykt. Har du ikke sett det? Oh my god, nei.
det leder, altså det leder kåringen vår over sykeste torpublikk. Mm. Men nå har det fått en konkurrent, da Aune Sand skal inn på en visitt på torpet for å hjelpe de som er der med et lite kunstprosjekt. Oi. Kjærlighet fra dere, så skal jeg bare få lov å ha en liten stille stund for meg selv og reise tilbake til et vidunderlig rike. Tror du det går an å ha en vanlig samtale nå? Ja, men er den der... Er det tull nå? Mm, saften. Evighetssaften. Emma, du hadde ikke sett dette før? Nei. Inntrykket? Hæ? Hva er inntrykket? Ja, men så virker som en fin fyr han. Det er det der, ja. Altså, jeg støtter jo alle som har sine preferanser. Og ja, ja, har man en preferanse på tre, så er det greit. Ja. Sander, du hadde sett før. Ja, det er helt nydelig. Mm. Altså, han er en person som jeg tror er helt unik. Altså, jeg tror ikke du finner noen som matcher Aune Sand på noen som helst måte. Tror du han spiller? Tror han går inn i en rolle? Klarer å spille en rolle i 30 pluss år, da. Er det ikke så lenge han har vært i mediebildet nå? Han har vært glad i champagne og østers i mange år nå. Da blir jeg imponert, altså. Jeg er litt sånn som julenissen. Du skal tro på han så lenge du lever. Så jeg velger å tro på at Aune Sand er bare Aune Sand. Mm. Har dere hørt om Instagram-profilen Influencers in the Wild? Nei. Nei. Den har 5 millioner følgere på Instagram, og tar litt tempen på at influensere kanskje gjør litt rare ting i jakten på godt innhold. Se på dette. You're as cuddly as a cactus, you're as charming as... Falle. Ikke sant? Og det stoppet der? Ja, det stoppet der. Dere skjønner greia at når man lager innhold på den måten her, så kan det jo se litt dumt utenfra. Vi har jo alle sett folk som gjør artige ting. Mm. Er det gjenkjennelig for noen av dere, disse bildene her? Om jeg har sett noen av de bildene før? Nei, ikke de bildene, men om du har opplevd noe personlig lignende, sett folk på gata som har lagd moro. Ja, altså, jeg liker jo egentlig å se folk på gata ta bilder, for jeg liker å se på en måte spesielt kvinner i sitt sånn der, å, nå er jeg pen, nå er jeg sexy, sånn, nå skal jeg ta bilder av meg selv. Mm. Så da er jeg bare sånn, oh my god, go girl! Queen! Men, ja. Slay! men du kan jo se litt rart ut. Mm. Jeg kan jo se for meg selv også ser rart ut. Jeg har jo stått flere ganger i en parkeringsgarasje og hoppet rundt og spinnet og filmet TikTok-videoer. Så... Ja. Sier du det altså? Har du det? Mm. Hey! FIFA! For greia, vi må jo bare være ærlige på at dette er innhold som engasjerer i 2024, ikke sant? Dette får du massevis av visninger og likes på TikTok. Ja, var det ikke noe sånn 200.000 eller 300.000 eller noe? Ikke sant? Saltbay bare står og strør salt over indrefiléen. Nei, ja. Og det er absolutt, det er kjempekul video og sånn. Jeg bare lurer på når du står der i det. Mm. Hvordan er det? Får du noe blikk? Må du ta flere takes? Du var full, ja. Det hjelper å være full når man gjør det. Jeg følte meg... Babe, og jeg har masse drafts fra den kvelden, for jeg var sånn, jeg skal ha en TikTok til Maria av Justin Bieber. Okay. Og så endte jeg bare opp med å stå da, rett utenfor Mekkeren, på Tønsberg Torv, og danse litt. Ja. Jeg har jo fått masse kommentarer på den, altså sånn der, jeg har Tønsberg Loker, og... Ja, det er gøy! Jeg bare, ok, det går fint, men jeg er jo veldig stolt av Tønsberg også. Ja. Så det er fint å få inn det i TikTok-videoer. Hometown? Ja, eller Nøtterøy da, men... Tønsberg er jo en del. Ja, du var i Tønsberg, du dro ut på byen. Selvfølgelig, det skjer null på Nøtterøy akkurat da. Foyn, Hagen. Ja, kjære. Foyn er jo Tønsberg. Ja, ja. Tønsberg vi snakker om. Ah, ok, greit. Ja. Sander, Pov, du går forbi det her en lørdagskveld og ser dette. Hva gjør du? Bli med. Nei. Du kommer helt av på promilla. Ja. Du er edru. Jeg er edru, ja.
Da må man jo ta bilder og sende det i snap-gruppa til gutta. Man må jo det. Og det er slik sånne videoer som den forrige vi så, Influence in the Wild, havner på Influence in the Wild. Fordi hvis noen hadde stått på avstand og sett deg dra den dansen her med kameramannen på slep, det er veldig gøy. Ja, ja, og men de andre videoene også, da løper jeg langs mekkeren hvor alle sitter ute og spiser, og jeg løper og bare Maria, og alle ser på meg sånn. Det var helt jævlig, men de, da hadde jeg dårlig holdning. Så men da, kan vi dra opp den første videoen en gang til? Ja, det tror jeg vi kan. Fordi, jeg vet ikke om dere la merke til det, men jeg fokuserte ikke på de to som sto og dansa. Nei, hvem var det du fokuserte på da? Nei, se en gang til. Se på han tjommen i bakgrunnen der. Det er jo han som har stjerna her. Hva er det som skjer der? Ja. Hva er dette for et sted? Det er liksom, altså, oh, videoen vil at vi skal fokusere på de som danser, men det er han som har stjerna. Er det deg, Sander? Ja, det er meg. Er dette også deg, Sander? Ja, det er også meg. Alle er meg. Det er gøy å se det utenfra, fordi det lages så mye rart innhold. Vi vet jo, vi skjønner jo ikke helt hva som, eller dere forstår det bedre enn meg, hva som engasjerer. Emma, du gjør jo det der med chest, ikke ja, sant? Ja, ja, ja. På fylla i Tønsberg en sommer, ja, 100%. Mm. Og du nevner at noen kommentarene er på Tønsberg. Loker. Tønsberg loker, ja. Er det noen som sier, oh my god, this is awkward? I ditt tonefall. Ikke som jeg har sett. Nei. Ikke som jeg har sett. Men altså, sånn, de kan jo si hva de vil, da. Du driter jo i det. Jeg driter egentlig i det. Mm. Jeg gjør det. Altså, jeg bare koste meg. Ja. Og bare sånn der, nå skal vi filme en liten TikTok. Og jeg postet jo denne da. Mye lengre etter sommeren også. Ja. Så jeg var bare sånn der, nå må jeg bare poste en draft. Ja. Og da ble det den. Og det funker. Det funker. Funker som bare det. Mm. Sander, Emma, tusen hjertelig takk for at dere kom. Det har vært helt fantastisk å ha dere her. Vi sporet av 500 ganger og fikk se Emma sin alarmvane. Ja. Som var veldig gøy å se. Neste uke, nytt tema, to nye gjester. Bobla leverer, som dere vet. Takk for at dere fulgte med. Og heng med neste uke. God helg, når den tid kommer. God helg.